Før den ukesvloggen her starter, så skal jeg bare innom og si et par ord på vegne av Sunsilk og kanalen deres Sense, altså YouTube-kanalen deres Sense. Jeg vet ikke om dere husker at jeg og mange andre av YouTuberne, som Hanna Martine, Mina og Sandra, var på en hyttetur for noen måneder siden eller to. Det vi spilte inn da var nemlig Sunsilk-slaget. Som går da på kanalen deres Sense. Så det blir en liten sånn miniserie med konkurranser. Hvor det blir litt sånn kos, men også konkurranse hvor man vinner. Og så etter slutt så er det et lag som vinner da. Så første episode er ute nå. I dag. Så hvis dere har lyst til å se den serien som jeg absolutt anbefaler. Det var utrolig gøy og det er veldig naturlig. Det er ikke sånn at vi spiller en rolle eller noe sånt som er veldig bra. Det er bare oss som er på tur og gjør de tingene vi er oss selv. Så hvis dere har lyst til å se det, så ligger det link i infoboksen. Jeg gleder meg til at dere får se, fordi det blir sykt bra. Hvis dere vil se en liten klipp av det, så kommer det her. Dere skal nå ut i en kommunikasjonsløype. Å, herlighet. Jeg har aldri vært så i ett minutt. Ikke tråkk i bøtta, ikke tråkk. Ah! Skommer i skoen min, liksom. Så da er det bare å fortsette med ukesvloggen, så håper jeg dere liker den, selv om den er litt krøllete og tullete og litt her og der, men sånn er jeg, krøllete og tullete og litt her og der. De der sitter og lager sånn der lyd hele tiden. Hei! Hei! Hva er det så søte? Kanskje de vil ha litt brød? Kanskje få litt mat? Hei, og velkommen til en ny uke her på min kanal. Så i dag så startet jeg dagen med å spise frokost, selvfølgelig. Jeg våkna til og med klokka 6. Nei, det gjorde jeg ikke, sluttet uke. 7:30 våkna jeg, og så spiste jeg frokost, gjorde litt sånn shit. Hengte opp klesvask, satt i ny vask, så har jeg hatt et møte, eller en workshop. Og så har jeg faktisk sprayet jævlig håret mitt til å ha en sånn her stale. Så jeg tenkte kanskje vi skulle ta litt bilder i dag. I don't know yet, but jeg vet at extensionene mine syns noe jævlig. Men sånn får det bare være. Jeg har ikke tid til å heise de opp nå. Jeg har ikke mulighet noen ting. Så sånn får det bli. I've never had my hair like this before, I think. But I'm really enjoying it. It's a little bit classy. I've done my makeup. I've going to film a video soon. So that will be great. Så jeg skal i hvert fall lage meg litt lunsj nå snart. Så tenkte jeg å ta noen bilder med skinnjakke. For jeg føler at skinnjakke og sånn her hestale, det. Det er faen meg det shit, ass. Så skinnjakke. Og en eller annen hvit topp. De jævlene der sitter og driter ned hele terrassen min. Der. Vi har vært og spilt litt basketball. Så jeg betaler for goodiebox. Ja, fordi jeg har blitt bitt av influensetjenene. Så jeg ser jo det at når folk blir sponset, så har jeg lyst på det selv. Og så er det så billig. Det koster 200 eller annet kroner i måneden for å få en boks med masse goodies. Så da tenkte jeg å vise dere måten. Og så er de her sykt fine, for man kan stable de opp på hverandre og bruke sånn. Bruke sånn. Kan du se en ting før du fortsetter? Ja, hva da? Så her står det hva du får, Denk. Det første oppi her er en face prep tool. Åja, sånn som en Foreo. Der var dere. Ja, bare at den ikke, du bare tar den. Så har den sånne tagger. Vil du ha den? Ser du? Ja. Nei. Ja. Ok, da, greit. Og så er dette en Hero PH Solution. Sørger for å holde huden i balanse ved å gjenoppbygge den naturlige beskjed. Hva er det for noe? Jeg vet ikke helt hva det her er enda. Jeg skal lese meg litt mer opp på det, men du skal bruke det etter du har vært i kontakt med vann, etter dusj, ansiktsrens eller håndvass. Ja, jeg tror du kan bruke den på hånda også, jeg vet ikke helt hva det er for noe. Og dette, oi, hva er dette? Eyeliner, gjør deg klar for å bli festens mistpunkt. Mistpunkt. Med din nye Whitley Divine Eyeliner. En glitterliner. Glitterliner.
Det her er et Revitalize and Glow Serum with jasmine, plumerian, tuberose and mandarin. Et serum. Åh, jeg elsker serum. Deilig da. Helt stille ord. Og så det siste der jeg gleder meg til, for jeg tror faktisk venninna mi har hatt en sånn her før. Og det er en Condiux Lip Oil. Se på den. En leppolje. Jeg elsker leppoljer. Har den lekke da, olje over hele her. Så det var det jeg fikk i denne gutteboksen. Og så skal vi se hva vi finner på i dag. Så nå så skal vi ut i skauen og ta litt bilder. Foride har lagd. Max har lagd. Max har lagd t-skjorter, to t-skjorter til meg. Så vi skal ta litt bilder ute. Fordi vi er koronavennlige. Og gjør det ute. Pepsi, Pepsi. Etter det skal jeg kjøre Milde. Ja, vi ser da. Hva er dagen bringer? Redigerer litt i dag, tenker jeg. Det er ikke så fint her. Wow. Herregud at du greier det. Ja, det er sjukt. Det er første av sånn som den de siste la ut. Men som er litt mer sånn, ikke så overkill. Nei, jeg blir å gro. Wow. Hjemme fra butikken og fra fotoshoot. Ja, det er jo en fotoshoot. Så det her er en av t-skjortene han lagde. En av to. Altså, herregud! How the fuck does he do this? Like, why the fuck? Se på den her. Jeg føler meg så jævlig kul når jeg har på meg det her. Det er liksom en blanding av så mye fett. Litt wee og... Det er liksom, hvordan... Hvordan bare finner han på det? Her er den andre t-skjorta oppe her, den som Milda hadde på seg. Åh, herregud. Sånn her ser den ut bak. Den er så kul og fargerik, og jeg elsker farger. Den er bare så trippy å se på, liksom. Og så foran, så er den bare sånn med Foride, hva skal jeg si, logo. Og litt sånn tag der. Så hvis ikke dere følger Max på Instagram, så gjør det nå. Foride X på Instagram. Det er han som får at jeg ser så kul ut, liksom. Det er han som gjør det. For et flatt hår. Hvertfall. Nå så skal jeg egentlig lage middag. Jeg skal lage en biffgryte. Det ble veldig godt. Jeg har jo masse tid nå mens jeg er hjemme til å lage masse mat og lære meg nye oppskrifter. Så jeg utnytter det jeg. Og så skal jeg bytte, ta av den her så ikke jeg søler mat på den. Det er veldig kjipt. For jeg er en typisk idiot som bare greier å søle med en gang. Og så tenkte jeg bare å vise det litt igjen. Og så etter det så tenkte jeg, etter jeg har spist og sånn, så tenkte jeg redigere. Og etter det ta kvelden egentlig. Veldig rolig og fin dag. Herregud, dere ser på trynet mitt. Jeg har blitt så varm i ansiktet etter at jeg var ute i dag. Hele ansiktet mitt er helt hovent. Jeg vet ikke hva som har skjedd, ja. Se på det. Jeg er helt hoven. Jeg bruker ikke. Og nå er jo klokka 10. Nei, den er faktisk 10:30, og jeg har ikke filmet en dritt etter at jeg begynte å lage middag. Fordi, jeg vet ikke. Det føles som at jeg har gått på autopilot i hele dag. Herregud, trynet mitt. Hvorfor er det sånn her? Det føles som at jeg har gått på autopilot i hele dag. Jeg har vært litt sånn fjern og litt sånn, vet ikke helt om jeg har vært til stede. Da føltes det som at jeg nesten har vært fyllesyk i hele dag. Men jeg har jo ikke drukket, så jeg sier jo ikke litt. Jeg har ikke drukket siden uka før alt det koronagreiene ble så veldig seriøst. Det er lenge siden, hvertfall. Men det jeg lagde til middag, det kan jeg vise da. Jeg lagde en biffgryte med søtepotet og litt sånn der, jeg husker ikke hva det heter, og bønner og sånt, og det var dritgodt. Og så har jeg bare sittet og redigert, og så tok jeg en ansiktsmaske. Fy faen, hva som har skjedd? Jeg er så varm i ansiktet, og jeg er så hoven.
føles ut som. Enten så er jeg bare fjern og ser synere, eller så er jeg veldig hoven. Fuck me, fuck my life. Nei, så nå har jeg akkurat redigert ferdig videoen. Planen var egentlig bare å råklippe den, men jeg klippte for det hele, så nå driver den og eksporterer. Så tenkte jeg egentlig bare nå å legge meg. Har ikke energi til å gjøre noe annet akkurat nå. Så i morgen så skal jeg tidlig opp og på Skype-møte. Vi ses i morgen. Hei da, nå er klokka snart 12, og det er fredag. Vi har nettopp vært i re. Grunnen til at jeg ikke har filmet så mye i dag er egentlig rett og slett fordi at for det første jeg har hatt så vondt i huet i dag, og det har egentlig vært en litt sånn rar uke hvor jeg har vært litt sånn, jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det engang. Føler meg bare litt sånn, det har vært litt vanskelig å redigere og sånt denne uka her, og bare denne uka har gått veldig fort da. Men jeg tenkte at jeg var og hentet to pakker på butikken i sted. Jeg tenkte å vise dere dem. Kjapt, for nå er jo kameraet mitt dævt. Jeg tar try-on på det i morgen hvis jeg skal try-on, men jeg bestilte først en pakke fra Mad Lady, for det har kommet til Norge, så jeg har kjøpt det selv. For egne penger, karantene-shopping. Så det første oppi her, det er et smykke som ser sånn ut, ja. Det er et supersøtt smykke med først en sånn hengelås som jeg elsker, og så med en nøkkel som henger nedi her, hvor det står love på. Og jeg synes bare den var sykt. Den var en søtere variant, for jeg har jo mye sånn her hengelås smykker, men den her var en mye søtere variant, så den kan man style litt mer casual, kanskje. Så har jeg en bukse. Den er så fet, og den ser sånn her ut. Det er bare en sånn slags joggebukse med, altså det her minner meg bare om sånn Formel 1. Fordi det er liksom samme type skrift som Formel 1. Men det er disse buksene her. Det er et par slags joggebukser med et sånt belte her som henger på. Den her har jeg i størrelsen S. Altså, den var veldig kul, men det ser ut som at den er veldig sånn seggete på rampa. Så jeg håper den bare er veldig high-waist da. Finner vi jo ut i morgen når jeg prøver den. Så har jeg bestilt en genser, tydeligvis. Det er en sånn her supersøt cardigan-genser, som er litt sånn oversized, så den er ikke sånn stram. Og den her har jeg ekstra small, fordi puppene mine er ikke å finne. Og den er bare sykt søt, og så har den sykt søte detaljer, og så er den litt cropped, tror jeg. Men på min korte overkropp så vet jeg ikke helt hvor cropped den blir. Og så har den sånn her stoff. Nei, den her var super cute, altså. Jeg har jo ingen hvite sånne her. Så har vi noe som er litt mer min stil igjen. Og det er den her, altså fy faen, så sykt fet. Den er sånn stram, cropped genser, hvor det bare står mad. Og så er den liksom svart med gule detaljer. Og så er den cropped. Jeg elsker at den er cropped. Og så elsker jeg at den har den her. Som en illusjon at puppene dine er liksom, hun skal liksom fremheve pupper da. Så den her var sykt kul. Herregud, jeg leter etter sånn her dritlenge. Og det som er fra Junkyard er det at jeg har fått den sponsa. Og det er tidligere enn Junkyard-hallen. Jeg kommer uansett å vise den i Junkyard-hallen som kommer i april. Men jeg var så redd for at den skulle bli utsolgt. Så jeg bare krabbet med meg med en gang. Så det er det at det er en skinnkåpe. Oh my god. Så den ser sånn her ut. Ariat. Og den er fra Junkyard's eget merke. Den er sykt tung. Den elsker jeg. Og den her har jeg ekstra small slash small. Wow, den er jo til å kneppe opp og sånt da. Det er et eller annet med skinn som bare får meg til å føle meg litt ekstra sassy. Så sånn her vil den da se ut. Og så har den også sånn her til å snupe inn i livet med. Og jeg bare elsker den. Jeg har en sånn skinnjakke fra før, og det er den her fra Zara, men den er litt sånn, den er ikke så tjukk, det er ikke sånn at en kåpe, det er sånn mer sånn, man kan bruke sånn kjole og sånn overlay på fest, liksom, man kan ikke gå ute med den når det er kaldt. Åh, nå ble jeg glad, og det her er bare sånn fint, man kan bruke det til joggebukse, man kan bruke det til så mye, altså girlfriend, boyfriend jeans, stramme bukser. Nei, Junkyard, you're my love in my life. Så det her var egentlig det jeg har kjøpt og bestilt nå til meg selv, tror jeg. Kan enda komme noen senere pakker, men da vil dere jo få se. Nå husker jeg jo ikke helt, jeg er jo helt kake i huet om dagen, men ja, så da tenker jeg egentlig at nå skal jeg legge meg, rydde opp det her, legge meg, og så ses vi i morgen. Nå da. Hello! I dag så er det lørdag, og i dag har jeg planer om å vlogge mer enn jeg har gjort denne uka her, fordi vloggingen min denne uka her har vært så shit at jeg egentlig har lyst til å bare kaste de søpla og bare trykke på tøm. Klokka er i hvert fall 2:30. Jeg sto opp som vanlig 9:00 eller noe. Spiste frokost og sånn, og det jeg har gjort hittil er egentlig bare det å se på TV. Og så er jeg redigert ferdig, ups, Camp 71. Reagerte Camp 71 episode 4, som har kommet ut når dere ser den her. Og jeg tror det har blitt sånn fast dag for meg å poste de reagerer til på søndager, for det er det som funker best for meg. Så det er nok det det kommer til å bli fremover. Så hvis ikke dere har sett den forrige, så er det bare å se den. Jeg sov med sånn der Heatless Curls TikTok-hack igjen. Jeg er egentlig veldig fornøyd. Det ble veldig fint. Det ble veldig svært oppi her, fordi de
Nedi her var ikke så ikke så bra ut. Og planen i dag er egentlig å ta helg. Så nå skal jeg se på Sofie Elise sin nye video. Ja, planen som sagt er å ta helg, så nå har jeg liksom gjort jobben jeg skal gjøre i dag. Bortsett fra å vlogge da, så klart, men det er jo på en måte bare chill. Og så da, videre i dag tenkte jeg å spille Sims, dra hjem til mamma og pappa, spise taco. Jeg hadde egentlig litt lyst til å sminke meg i dag. Jeg vet ikke, jeg bare hadde litt lyst til å bare sminke meg, men jeg tror jeg bare driter i det, for det. Hvem er det som skal se meg? Det er dere. Men jeg har hvertfall på meg det smykket. Det var sykt fint. Oh my god. Og jeg har også tenkt på det at hvordan psykisk helse er i disse dagene. Nå er jeg veldig heldig som har det veldig bra, men det er folk som ikke har det så bra som meg, som for eksempel sliter da med depresjon og angst. Og bare det forestille seg hvordan det er for dem nå, det klarer jeg ikke engang. Og for andre også som kanskje har den døgnrytmen da, til en med depresjon. Stå opp sent, legge seg sent, ikke gjøre en dritt hele dagen, føle seg møkk, ikke på en måte få fiksa seg noe særlig, ikke se mennesker. Det må være utrolig slitsomt for mange, og jeg vil bare at dere skal vite at jeg tenker på det, og synes det er dritt. Og da er det så viktig om du vet om en person som sliter med syke, eller depresjoner, eller slike ting, eller du vet at den personen har lett for å falle utenfor, så ta kontakt, ring. Hør hvordan det går, fordi det skal så lite til å vise at man bryr seg om andre. Jeg skjønner ikke hva problemet til folk er, liksom. Send en melding, det tar deg 2 fuckings minutter. For det er mange som ikke vil si fra selv, det er mange som ikke har lyst til å på en måte vise at jeg har det vondt akkurat nå. Og da er det viktig at du som kjenner personen tar tak og facetimer eller snakker eller finner på et eller annet med den personen over nett. Det er liksom ikke verre. Går en tur sammen kanskje, bare. Men nå skal jeg bare fortsette med det jeg driver med. Det er å se på vlogs og lagre video, og så snakkes vi når det skjer noe. Nå tenkte jeg å dra til Re. Det ser jo ut som at jeg skal på en catwalk av noe helvete, vet du. Men jeg bare ville puntings meg litt is. Eller pynte meg. Jeg har ikke video sminket meg eller noen ting, men you know. Just gonna put some sunglasses on and pretend I'm celebrity. Men sånn her ser i hvert fall den frakken ut som jeg fikk fra Junkyard. Den er sjukt nice. Altså, så fuckings mys. Så nå skal jeg åka til min mamma og pappa, og så skal vi ete lite lørdagstaco. Og det blir så fucking skjønt, altså. Nei, jeg er så taggad på taco, altså. Nei, nu fuckings jävla. Nu blir min svenska stel och dåligt och hej. Så nu ska jag dra till Rea, möta min familj. Och så käka lite där, mysa lite där, ha med mig min Mac. Du kanske ska jobba lite, nej det är helg, vad fan pratar jag om? Vi åker, fuck det här! Since I'm on